Hallo? Ja, hallo? Hallo, ja. Ja, det er Steinar her. Hei. Hei, det er mannen fra helvete. Ja, ja. Nei, bare tydelig. Du, det er mannen Johan her. Ja. Har du tid i 5 minutter? Det er mannen med Johan, ja, som ringer for å... Du trenger 5 minutter til, hva? Jeg lurte bare på om du synes at din tid var kommet ennå. Nei, ettersom du ringer så har du vel egentlig ikke kommet for å ta meg vekk til dødens rike. Men jeg føler ikke at tiden min har kommet. Hva er det om du følte at din tid har kommet? Så fra da er jeg parat. Du er klar, ja. Nei, jeg synes vel at det går greit for det vi. Ja. Jeg venter, kan vi vente en sånn en 40-50 år i hvert fall. Kanskje 60, ja. Ja. Ok, ja, men da snakker vi. Hei.